Hallo YouTube, mitt navn er Barfar, og velkommen tilbake til min kanal. I dag skal jeg bare si at jeg tror ikke det kommer til å komme så mye med Minecraft på kanalen. Nei. Kommer sikkert til å komme litt når jeg sitter og spiller og bare føler for å recorde litt Minecraft, men jeg tror kanskje jeg skal begynne å spille litt andre spill. Litt forskjellige ting, sånn som jeg har lagt ut i en horror video nå. Gå og sjekk den ut, det er en livestream som jeg hadde. Det var til bare 33 minutter, men det var et spennende spill, og det var skummelt. Det var dritskummelt. Og det kommer kanskje igjen til i morgen, eller i morgenkveld, i kveld. Klokka er 4:50 på natta, så i kveld blir det da. Nå er det jo tidlig i morgen, og det er fortsatt mørkt ute, som dere ser. Der. Så vi får egentlig se når den kommer. Da spiller jeg Waypour. Det er et spill der det kommer masse farger og masse blinking. Så har du opplevd å si, ikke se den videoen. Det er en stor anbefaling. Så håper jeg du bare koser deg med den videoen. Og med videoen jeg legger ut. Og så... Men selvfølgelig, det kommer fortsatt Minecraft, og det kommer andre ting. Kanskje jeg skal legge ut en video der det er Warfare. Det er et science fiction spill. Skyte science fiction. Masse rart. Så ja, det var egentlig alt for den lille videoen her. Så ses vi snart i en ny video. Legg en like, kommenter og abonner om du ikke har gjort det nå. Så ses vi snart. Ha det bra. Mange døgninger.